Hei, jeg vil demonstrere enkelt hvordan jeg kan spille GUM VM med hjelp av en Mac-maskin og Wii. Så på TV-en så har jeg programmet GUM VM på skjermen, som jeg får fra Mac-en. Men jeg vil gjerne spille et spill avslappet på sofaen uten å bruke et tattatur og mute. For å kunne bruke den, da har jeg da Wiimote. Du kan bruke den for tattatur og mute. Eller hovedsaklig bare mute da. Så for at jeg kan bruke dette her, så trenger jeg da i hvert fall foreløpig Wii, sånn at jeg får strøm på sensoren. Så da må jeg bare slå på dette her først. Så får jeg styrt pekeren på skjermen. Og med dette her så får jeg hjelp av programmet som heter Remote Buddy. Så jeg prøver, den kan du få som prøveversjon i 30 dager. Så jeg bruker Mac-en. Fordi at det er en, for den har en ødelagt skjerm, som kanskje er. Som jeg klarte å ødelegge for 2 år siden. Så dette er en brukt 12-tommer powerboard som jeg kjøpte i sommeren, som var i fjor. Så nå starter jeg dette programmet. Ja. GUM VM. Så kan jeg spille det jeg har på Tentico for å vise frem. Du kan også bare trykke på A-tasten for eksempel. Slå lyden. Så bare skippe over til her. Så da kan jeg bare sette meg i sofaen. Spille. Så jeg håper at det er en fin mulighet for dere å kunne nyte et bilde. Det er sofaen. Enkelt og greit. Fortsett.